God dag, og takk for at jeg kan være her. Evne i jobben der navngods, og jeg skal ta neste løtene to som heter evne. Det da finnes noen tilfær utlødja. Det sin ryggsmidje, så det en sånn innlæring til evne. Og det som for jøkken det at det for det meste navngods i Gamla testamentet. Sjån det kjemt eisen for Nya testamentet, og i tog samband så kunne jeg huske meg at lysnægget med lett å bli sammen først, og bli herren sikna løtene sammen. Herre, takk for at vi kunne være i det, og ditt lovprusa navn og tøynen for hver du erst. Du erst god iver øtland, du erst han som myser miskun og nøye, du erst han som ta i vid mennesker var fortapt, gjør den utvei, gjør den sånn til Jesus Kristus. Takk for det navnet som i øtland ørnavn, navnet Jesus Kristus, for til navnet skal ena for først knæ badja seg, tar som himmeligere, tar som gjør nere, og tar som undergjør nere. Sykna løtene nå, vi ber til i tøyne navn. Amen. Ja, så jeg halte at vi börjar bara på en väg vi evnen utan lägga spoilers inlæring. Ta i god åpenbæra seg i Bibelen, så det særlig på tammatan at han sjálfur gjør navnen som han hever. Ta i vidt for bøtt, så gjør vi bøtten et navn, hva det så kan være. Men god sjálfur veler at gjøre sitt navn til mennesker for å lyse imsar suger av seg selv. Og på den måten lærer vi å komme til å kjenne Gud. Og Jøkken Århans, her et skriftsted ur Salme 138, vers 2, her sender jeg tilbye ventur mot de heilige tempelet tøynen, og mer enn ødlom prus i navnet tøynen, for nøye tøynen, og trofaste tøyna. Tøy dorst hever tøy gjørst, årtøyt, mer enn alt, navntøyt. Og det jo sera lokust, at fyrir man kan ha et navn, så må det ha et år sedas da. Så årherrans, sjåvan det det som vi brukt til at åpenbæra navnherrans vi, og tøy det året som det som attan for alt, og vi leser i Johannes kapittel 8, at vi opphaver året, og året vær så gode, og året vær god. Så navn Guds åpenbærer nekv hvor god men det år Gud som åpenbærer god, og navn hans fyrir okk. Angelen sier vi Josef, du skal kalla navn hans Jesus, tui han skal frelsa folk sutt fra syndun torra. Dette det som navnet merker, Jesus merker frelsa, og det som ligger i navnet at han skulle gjøre sånn og sånn Jesus navnet Jesus. Dette her et vers ur Nødtestamentet som jeg tenker fram og tog at det mest for to som til ur Gamla testamentet, men dette det navnet som i vår øtlen øre navnet. Dette ur Filipperbrevet 2, kjent vers. Tog hever god eisne sett han Jesus ekvelig høgt, og giv jo navnet som i øtlen navnet for at i navnet Jesus hver knæ skal bodja seg, torra som i himmel torra som i jøren og torra som under jøren og hver tunga skal gjøtta at Jesus Kristus Herre, gode færdig til. Så dette navnet som i øtlen øre navnet, og det som vi leser om i Nødtestamentet, at til ikke annet navn giv vi under himmelen som vi kunne være frelst vi, og til ikke annet grundalega enn dette samme navnet som vi kunne bytja akkurat løyva. Navn har tøytning i Bibelen. Vi tok ikke om det daglig om navn har tøytning, men det så gjør vi tydelig ur Bibelen. Her er noen dømer, hvordan navn brøttes, ta og i folk fink, kan man si, oppgaver, Louis tar brøttest,
Tru dømer Abraham vil brøtt til Abram, vil brøtt til Abraham. Sarai vil brøtt til Sara. God sier vi Abraham, kona tunsk ikke langer øyda Sarai, hon skal du øyda Sara, og God gjør øyden Jakob navn Israel, ta Jakob bardes vi god. Så God åpenberer seg selv ved navnet som emsan har hatt lysa hvor han og tog har alle navnet tøtning for oss. Først av hese navnet en stedfestning av en sannløyga, eller en egenløyga som hever vi god å gjøre, og tog det tøtninga mye av vidt som tryggvande kjenner god, tjøkken århansara, og i tjøkkenen til navn som han hever i Bibelen. Og i gamla sementet, som vi får ta oss om nå, her det selv tru navn som var brukt til året i Jehova, eller Jave, til Elohim, og til Adonai, til hebraiske årene, og vi kommer inn til hva mestringen ligger ut i dem. Så Jehova, eller Jave, det som ligger ut i det personlige sambandet som God har vi og mennesker, til vi endeløsningsene gjøre, til vi samfunnet gjøre. Elohim har vi skapene gjøre, og Adonai mest faktisk herre. Så det første året Jave, eller Jehova, vil bare brukt på Bibelen, men Elohim og Adonai år som var brukt i ørens samband, altså i ørens, ikke bare i samband med God, men også i ørens samband. Og i parentes så høvesveide for godda, noe som heter Fæger, Soner og Heilar Ante, første personer, andre personer, tredje personer, goddommen, første personer, Fægeren, andre personer, Jesus Kristus, Herren, og tredje personer, goddommen, Heilar Ante. Så her så noe, nå får vi dukka vi da sint inn i navnen som var brukt i gamla sementet, og så kommer nok til 17. Hvis vi høver buss, takka mer ur nødja sement. Men her en rikva navn, det er bare en pastor av dem, men det er ganske kjentaste som var brukt, og vi færre at takka til jøkkenen. Ja, kan du si at klokkan 12:12. Jeg har faktisk, så kjenner jeg, ja. Så, og det er navn som tid mulig av å se angstøy og mulig ikke av å se. Det er alt navn som tid til gamla sement. Så det første året som vi tager fram året Adonai, og året Adonai merker Herre. Står i Herre mun. Hvis vi tager det ur frumalen, så det flertalsår. Antalsår Adon, som Herre. Og hva kan vi lære på Sjurus okkara lærdommer, for okkara tryggvand at God mørstar okkara, og God Herre okkara, og God myndeløg okkara, han som Herre uiløy okkara. Og hvis vi tager noen skrifter som lyser året, så kunne vi sitere Ezekiel kapitel 16, vers 8. Det kan være at vi skulle tid å sli opp, så at det som hun kunne slå det opp. Ezekiel kapitel 16, og vers 8, til å si 830 i Gamla testamentet. Alla sjuste setningen her, og i tog overste syd 830 høyre spalt, her stender og svær til truskap og gjør det sattmala vi til, sier Herren, to vart min. Jeg var til å legge merke til at hese i årene Herren og Herren vil skriva imest. Og hatt jakkengengene i jakken Bibelen. Og hatt noe som og hese omsetning av Victor Danielsen i teacher pursuer Aldras version og de enske hver og for at vi kunne suttja hva år vi brukt, så Herren som stavar vi stora første bøkstad i størst, og hinne bøkstadene små
Det året Adonai av hebraisk, og men Herren vi stauren staven, men hver den første staven større enn hinner, altså hai større enn hinner. Det året Jave, som vi brukar, eller Jehova. Vi kommer att lätt år. Så vi finner ofta dessa åren sig samman. Alltså Herren, god Herren och så vidare. Och vi Salmer 8, vi finner det Salmer 8. Detta kunde tid inte efter själv ta tid av tog en affär. Isaias 4 och Habakuk 9, här finner vi dessa sammansättningar där mellan Adonai og Jehova. Det var nok snakks tås å skrive om dette året, og jeg kan lykke nevne det 4 døgn, at dette året Herre, Jehova, Jave, som en ensken omsetning bruker der årene, jeg vet ikke lagt mest til det, Y-H-W-H. Og det altså bokstavene som i hebraiskon, tar man flyttet av i okkara mal. Vi sier J-H-V-H, for disse 4 bokstavene som stand her. Og man kallar det via en griskun året for tetragrammaton. Det mest tar 4, tetra 4, grammaton bokstaver. Så det tar 4 bokstavene som standa 18 år, her er like vi, og så kommer 4 staver her. Og hebraisk vil lise fra høyre til vinstre, det var ikke akkurat en gang til hebraisk, så er det at det som er langt til høyre, at det her strykene som er her, er det gjort av hebraisk. Jesus sier, det skal ikke, Jesus sier i Nytestamentet, at det skal ikke miste prikker, til er gjort, jeg mener vi, altså lille bokstaven her. Og så den neste bokstaven er det, vi sier, ha. Og så kommer en bokstav som heter vav, og så ha. Så J-H-V-H, hadde det med en engelsk, amerikansk bruker Y-H, W-H. Og en liten bakgrunn for det er at i gamle testamentlære tog, hvis vi får helt atter til kjente i 8. og 9. øl til 4 kristføring, så hadde hebraiske skriftmål bare Chaljo. Altså Chaljo til H, eller B. B-E-B. L-E-L-L. Men Chaljoene var ikke til i hebraiske skriftmål. I Chaljo. Først, det var ikke stavet til I, eller E. Så løs jeg ta i så, og ta med ta halta en av dem, eller til nægget som man helter, og så er nægget av den gående rabbineren halta, at årsøks til at Israels-folk førstvis glemte hvordan det skulle uttales. Kan nægget huske hva hendte vi Israels-folk, hva hendte da vi kom ned mot 600, 300 years før Kristoffer, hva hendte da? Vi falt ikke nå. Det er for utleggt. Det er for nemlig utleggt. Og det som så hendte da det kom heimat ur utleggt, de hadde jo tåsa et annet mål, og når hadde glemt til Breist, da så gjør vi til vi leser i Esra. Og så og jødene hadde øyla større respekt for Guds navn. Og da stender i Moselov, og om det er annet eller tredje båt, det er som annet på om man er katolikk eller lutheraner eller hva annet man er. Så det som sier det annet som det tredje båt, to måst ikke missbruka navn Herrens godstånds. Jødene var tog det så alvorlig at de vil de ikke uttale året ta ut løs ur gandelsment, ur bøkruttene. Så la oss at tar sett et annet år i stedet for. Så i stedet for røyne at branglen uttale av sånn her, som ikke blir til uttale at vi har manglet kjølgjøn.
så satt det jötande och istället så sätter det stän för Herre och Herre hebreisk Adonai. Och tog tar man så höjer lyser upp ur gamla testamentet, alltså i synagoge. Kvar för vi hade året 24 så brukade året Adonai. Och till det som ständer hebreisk om under. Och det är det enda så är som att han ortodoxa jöten vill inte en gång uttala året Adonai, du tar halta till förhejlagt uttala. Og så brukar der stedet for året navnet hebraisk er Hashem. Så hvis vi akkurat tykker for å høre omkring ortodoxa synagoge, så vil jeg høre at året Hashem er brukt, som mest bare navnet. Så tar jeg begge tid starta Jave og Adonai, og sier Hashem i stedet for. Året Adonai er avhverst, og til vi kunne tagga slag upp på första Mosebok kapitel 18. Det gör inte om vi taggar till jag vet nu att jag kan lugga det så. Jag kan actually just skriva det upp på en väg. Det som avhverst i kapitel 18 det första Mosebok och i kapitel 19 till det tar vi Herren åpenbærer seg for Abraham. Herren åpenbærer seg for menneskene. Og i menneskelydje, og i gamle som ment. Og her som før, nå leser vi, let oss lese fra første verset. Så han åpenbærer jeg, Herren ser for hånden i Øyjelunden til Mamre. At året Herren her hadde studiet at det går så stavet. Det stavet vi det som ønsker under capital letter, av store bokstaver. Og det mest i praksis er at året som vi brukte her til året det vi brukar Jehova eller Jave, ja? Det er så ut fra hvordan det skriver. En av han sier at kjaldorden til heitast av den. Ta og han, Abraham, hukte opp. Fikk han at sånn trudjar menn og stod framfor i hånden. Vi tar samme som han var verre vi tar. Leip han i møtetøymon fra kjaldorden, bakte seg til gjerrer og sier Herre, her vi funnet nøye for egen tøyn, og så fer ikke tjenere tøyn. Lad dere fære etter en sindre av vattnet, og så tid få vaska tykken og føttene, og kvile tykken under trene. Så skal jeg fære etter en brebbida, og så tykken og styrke tykken, og ikke fra langer. Vi tar at tid nå kommer fram vi her til tjenere tøyn. Dette er gestablutten til Abraham. Og i 3 verset stender at Abraham sier Herre, da han vender seg til en av dem. Og så gjør det gått hatt året stender. Har jeg ved ståren, henne bøkstaven smaven. Da har vi hatt året som er brukt til hebraisk er Adonai. Og det som er avhverst, det er at hvis vi nå færre ut i 9. kapittel, neste søye, hette er ta og vi sutja det ut fra den første versen ut i 9. kapittel, at han 3 personer ved Herren, tror jeg at her stender, eller vi kunne taga det, vi kunne lukka for sammenhengt skilt. 16. vers. Så røst hos mennene og fører hiene, og tar tog og leiene til Sodoma, og Abraham fører vi tøymene, fylgja tøymene lei, men Herren sier, skulle det dult for Abraham til å gjøre gjøre. Og så for Abraham, at hos vi god, samrører vi god, og i 9. kapittel, 1. vers, tar bare englander, kommer nu kveldet til Sodoma. Det vil si at tveira som trimer var englar, den trimer var Herren. God som hei åpenbærs for Abraham og i mannalyd. Lot sa det porsten i Sodoma, og ta han sa at var røstest han og fører i mødetøymen, bakte sitt gjerrar og sier, Herrar møyner, kom inn til tjenere tikkara, og just her natt, og varske tikkene fødsene, så kunne tid i morgen er halda fram leitikkara. Det som har vært til det at åren verset Herrar møyner er akkurat samme år som vi brukt i 3 verset i 18. kapittel her som stender Herre. Hvordan tar vi seg at i 9. kapittel er det en tiltaleformer til englander, persontiltale, men i 18. kapittel og vers 3 er det en
gudommelige titel, gudommelig teit. Og det som avverst, det at i de gamle handritene, gamle jødiske handritene, her ser man tydelig at av skriva av at året og i 3 verset hava tar tidlig som et heite for goddom. Hvordan vet man det? Jo, det tror jeg at tar som skriva av bokrotlene kommer til et navn til gode. Det kunne være Jehova, eller Jave, det som man ikke kan uttale, eller Adonai, eller Elohim, for god, altså til goddomlighetene, så skulle det der ikke bare skrive hva gjør. Da skulle det mentalt, sinneslig fyrrøges til å skrive Adonai, eller de 4 bøkstene for Jave. Og tradisjonen sier at da det så setts å skrive, så skulle det skrive navnet i øynene, utan uihald. Og tradisjonen sier at hvis det kommer konger av vidjan, så skulle det ikke halsa, men det skulle savna seg om å skrive år. Og man ser i bøkrotlån hvordan det har lagt dent av, ofte det sinter kikre staver, skriva. Hvis det kommer å skrive året skreft, hvis det gjør en feil å skrive, så skulle det ikke stryke året ut. Det skulle gjøre en runding om året. Og så skulle det da ta til arske, eller til parsten av, som det var ferdig å skrive, rutla det sammen, kåret det i en krukke, som var en sånn grav krukka for baugarutler som var feiler i. Og til krukken røpte for Gnisa. Og til har man faktisk funnet at nægra av dem, med andre i Egyptalandet. Og her vi har man så kunnet eisne funnet noen gamle handrit av gamla sement, og hvordan de skriva i. Men det litt her tog at feiler gjørter i skrivingen av de goddommelighetene. Så større viring høtte tar gamle jødene 4 årene for god, tatt lause og tatt skriva i, og tatt uttale i. Ja, etter det som nevnte Jan, Adonai kommer fra åren Adon, som herre i antal. Dette var også brukt i vanligere tal, i Østene. Og etter det som nevnte Jan. Så er det året El, som er brukt, som ofte kommer 4, som merker den største, den som en øyre øktast. Hva kom vi til lære av det? Han sterskere enn alle falskgodar. Han god fører for å vinne av etlån. God så mye sterskere at han at lyfter hans har gengit ut, at profetier hans har gengit ut, og tog øyda virra og etas god for det som han Og i Salm 6 finner vi lovprysan om hvor god hvis vi leser Salm 6, vers 15. Så stender her, men Herre, og her sier jeg at dette året for Herre Adonai, to erst miskunnsamer og nøye var god. Da god vil skrives opp på handa med det her, så det året El, av hebraiskon. Lenkmauer og ryker i nøye og sannleik. Til øyla lær at det en lærdom for åkna suttja hvordan i Salmaner og David lovprisa god vi har bruket i miskheiter. Vi kom 18, eller hvis vi får tog til det. Hvordan i David ta han synker og prisa god, og hvordan han bruker hese imiske årene for god, og hvor god som i egenlaga for god. Og her et annet vers som tidgjør med oss på kapittel 15, ta vi
ta Israelsfolk i ferd i rom Reie hav, og her er det Miriam som synker at det stender ta sunker Moses og Israelsmenn herran henta sangen. Jeg lovsynge herranon, tog han hever gjørst til stauran, hesti og manne støtt han i havet, Herren er styrke og lovsanger moin. Han er god moin. Jeg pryser honom, god færs moin, i gjer hans stauran. Jeg så ikke at at bæge til goddomlige høytene vi har brukt som versen, altså Jehova, Jahve, det første året Herren, og El for ut i søttene, som er myndig av hvordan sterskere han er, og hvordan størst valgt han hever. Hette året 24 i 200 fjerner gamlasmente, ofte han vært sammensetten åren, vi har brukt i åren semittiskon smalen, og fyrir godar tarra. Sammensetten åren her var vi til dømes året Israel, som til minnast at ta og Jakob bardes vi god, så gjør vi god henne navnet Israel, og det stender i Hosias, her stender nemlig om Jakob, at han bardest vi god, og hver i Hosias ser man hese sammansettingene Sarra el, altså det merker at bergast vi god. Så Israel merkes bokstavlig at bergast vi god. Betel merker hus god, Bet merker hus, El god, og Elisa El, Isa merker god og frelsa. Så kan man ta nekka sånn årene og finne tutningen i sin sammansetning. Hette er en annen sammansetning som er nekk brukt, god Israels. Og her har vi året tverfinner, El Elohei Yisrael stendra hebraisk. Og ta mest praksis god Israels. Og vi sutja da vi kan lære av tog at god Israels er einaste sanne god, og det er ingen annan god enn han. Det leser vi til 4.18 i gamla sementet. Kjendast er sjåvande verset i 5. Mosebok, kapitel 6, som ikke har vi her, men det er det kjenta verset som alle jøtar do utanled. Her stender at Herren høyr Israel, Herren god okkara, Herren er ein, stender i 5. Mosebok 6, 4, og her synes jeg at året vi bruker Herren, det første året Herren til Jahve, Jehova, god, El, god okkara, og så atter Herren, Jahve er ein. Det vil si at Jehova er han einaste god, og einaste sanne god. Elohim er flertals år, men det som er dentilagt av her til at det er altså tan ene. For hva som stender flertals, så er det en god. Vi kommer til at det er. Atre sitat og salmen ta skalvjøren og himlene dryppa av for Asjøn Guds. Ja, sina ei skalv for Asjøn Guds. Og her er året, hvis vi sitter i salm 8, vers 8. Her er året Elohim brukt av bein for for Guds, men for Guds og Israels, og så har det året Elohei. Det er sammensettet. Det som er interessant, det er hvis vi hittar på i 1. Mosebok 33-20, så hever Victor Danielsens omsetning, han er brukat hebraisk i åren, men i Jakdal tøying, her stender det god Israels omsett. Men hvis ikke
så i 33, första Mosebok kapitel 33 och vers 20. Hette da Jakob kommer atter til Sikhem i Kanaslandet, og vi leser vers 9. Gjerrast ikke, og han røst kjaldsvitt, og kjøpte han fra sonen Hamor, fei Sikhem 400 kisitar. Så stender 20 vers. Her røst han altar, som han kallar nå så jeg dit, at Victor har tidsi, eller brukat hebraiska, El Elohei Israel. Hadde så ikke omsett, og i to utländske bøyden som jeg hukte jo, her stender akkurat lukka som her tar bruka El Elohei Israel, men så hadde denne foutnoten under til hever, for så vidt, Victor Øystein under vers 20, her stender god Israels god. Så i sommerføren her var vi beinleis til som tid ur frumalen. Så her sørger det Gustav skriva god Israels. Og her tvei andre dømerne under her. Og ja, her vil jeg skrive til kapittel på 1 åren, at navnet alt han som Jakob røst at han barst ved god, og god er sikna han, 1. Mosebok 22-24. Her sørger jeg at eisen nok avhavers, til hvordan god brøyde navnet til Jakob. Hvis vi leser fra vers 24 i kapittel 22, her stender, men selv var Jakob ensamall etter, ta kom ein og bardest vi han lykka inntil luste, og ta i han sa at han var ikke mentre å vinne Jakob, gav han honom slæ av mjøtnena, så at mjøtnen av Jakob var ur lie, medan han bardest vi han. Mauren sier, slepp mer til nu lyser, men han sverre, jeg slipper der ikke utan til syknar med. Da spurte han, hva er navn ut? Han sier, han sverre Jakob. Men han sier, du skal ikke øyda Jakob, lang. Du skal øyda Israel, for du er barst vi god, og menneske og vunn. Det var så her brøyder god navn Jakob til Israel. Og vi sutja kvitt her tar vi tar neste kapitlene. Da sier Jakob, sier meg hos to øyder. Han sverre, hos byrst om navn mot, og han sikna i han. Hesen stedet gav Jakob navnet Peniel, og tog han seg, jeg har sett god til andret, og tog bjerga løvnen. En annen sammansetning som er brukt i gamle som heter El Elyon, som mest god til hakste, og jeg bruker ikke okkon at El Elyon er han som oma for alt, og i gamle som heter til falskene som levde her, her var jo falskgodar, mentene rundt om Israel, her var jo godar av tilfære, her var sjål og manne og stjøttner som var tilbygge, men ikke okkon er god tan hakste, tan som vi kan lyde okkona. I var alle falskgodar og alle falslærer og hva annet kommer fram. Her er det Nebukadneser i Babel som at han kom til sin sjåvan atter sier så løys, men ta i tog var gingen litt i Nebukadneser ene med himmelig og fikk vit mot atter, og I lova i hinnon haksta, og Eljon, I lova i hinnon haksta, og prysa I honom og ardi han som lever og I atlar over. Nebukadneser var høver, han var jo superpower ta av døven, men han har oppdaget at han var en som var hakkrig og større enn han selv. Her et kjent vers ur 1. Mosebok 14, øyne sammen med Abraham, ta I Melkisedek, som var tenter konger i Salem. Salem en pastor av åren Jerusalem,
Og man mener at Jerusalem året merker fria staver. Han var nevnt prester til Godin Haksta, at dette sammensetningen Elion, ta han siknar Abraham. Elohim et år som kommer først fire i Bibelen. Vi kjenner første vers i første Mosebok, og i opphavet skapte god himmel og jord. Ta det hette året som kommer fire. Det er verst at Bibelen begynner ikke ved at komme vi prøv grunn og fire hvor god er. Bibelen stadfester at det var god som skapte himmel og jord. Og hatt året Elohim et flertallsår. Og merker han allmåtto skapar. I første kapittel var året Elohim brukt, og det har kommet et annet kapittel i første Mosebok så var året Jave, at Jehova brukt. Og det tog litt at Elohim sier til at han allmåtto, altså skaparna kraften er ikke gode, men i året kapittel det samfellet, det personlige sambandet, og her var året Jave eller Adonai brukt. Så god sin allmåttig skaparen av alle heimnon, og som han allvidande, han skapt alt, han oamarskar av tog og sted, at det tar en løygar som vi letja ui god, i årenon Elohim. Hvor det så flerdags år? Vel, som vi halta at her sier til trojantna, men halta at her sier til det som ønsker vi røpt majestic plurality, det vil si at det flerdags former fire nega som størst, godomligt. Vi leser i seksjonen av verset i 1. Mosebok kapittel 8. God sier, «Lad de okkon gjøre mennesker bøyla til okkara, til å være okkon luk. Hun skal rå oss vi Som må legge ui at det en argument for trojantene. Ja, hette det kjente vers ur 1. Mosebok kapittel 8 som vi kjenner. Ja, så Elohim flertall av heiter vi vanlig brukt god i samband med det som han skaper. Som vi halte av flertalls år, Elohim prekvar og trojantene. Elohim vil øyne røpt tikkner litt flertall, et la majestic plural, som sier bare at Guds oamarska størreløyga og mått. Og vi er brukt ut i samband i gamla sement. En annan sammansetning av åren El og Lam av hebraiske merker evet, og tog tydningen hin evige god som fra evnen til evner. Han byrjan og enden, han virkar ras så inn i jøkken eldenar, han gjør henne måttløse migla styrke. Vi kan lette en rikvi i hessa sammansetningene. Og her et citat ur Isaias 4, som hver i hetta vil brukt. Øyla kjent skriftsted, eller kjent kapittel i Isaias 4, 28. Vers 6 spurninger. Hvor mans to ta sia Jakob og tala så Israel? Lai mun herranon dult, og rattur mun gloppen god mun av hånd. Lai mun herran dult, og rattur mun. Det det egoistiska menneska som man tåsar her, til og med og mer og mun, hvor lai mun dult, og hvor rattur mun gloppen god av hånd. Så 8. vers, vars tu ta ikkje, hever tu ikkje horsta. Kvært. At Herren avgjør god. Og her sammansettelsen av årene Elohei og Lam, og så det Jave eller Jehova. Jøren har han skapt,
Det skapar måtteren. Så vi som han møyest ikke, han vil ikke måttleiser. Vi tansar oransærkjelet. Og så vi kjent vers. Og så sitter jeg dit andre dømer i under her, som til selv kunne hitte etter. Og vi kunne tagga ur Hebrea brann Jesus Kristus en samme i jar og i det og i atler over og i det og i jar og i atler over til han en evig god og lam tjokken han var nok en evig endeløsning Hebrea brann 9:12. Jeg kunne huske mer jeg brukte de første minuttene til at teache et annet en ære sammensetning som så kan jeg lykke holde skila det selv. Så her hvis du fer ut av, nå skal jeg også finne det i sånne her slides noen her, hvis du fer ut av så 36, så skal jeg lykke vidt om jeg ikke kan finne slides her på en, så jeg at hugsa enda við tøy. Så kunne tid sjálv hugsa hitt som er middelen her. Der. Det er en sammensetning, eller det er en sammensetning, det er en stytting av åren Jehova, ja, eller YAH til typisk engst, eller amerikansk, og JA vil så være jokken mest ære, altså sammensetning av gode, hvor god og han som altså han selv eksisterende, god ikke skapte, han han alltid være, det skiljer vi selv han ikke, men det nevnt å si, men vi skiljer ikke hva det mest Goder og brøytlige, lyft hans er svige aldre, ta videre uttrykk, være en verande tryggver, som han sier i nødjansmentet, og god til lov å være vi okken atler det lykke til enda togjøren Jeg kan huske meg at tidlig hvis vi tar her, det er stytting for Jave, og vi ofta brukt i sammansetning åren eller setningen halleluja, merker pryse ja, eller pryse herren. Prøv å slå opp, og så enda vi ned, slå opp av Salm 124, kjente salmer, hver David pryser gode, og vi kan lære av David, hvordan han brukar imisk år, ta han pryser gode, for at vise hvor god Salmer 124. Altså 624. Det stender halleluja. Nå vet jeg at det merker og halleluja til en sånn fløydersform som merker lad de okkon prysa Jave, gode. Halleluja. Prysa og i sommerføren det omsett. Men her det så skriver ut halleluja. Ja, det godt at lovsynja god i okkara. Hva er det vi brukt her? Det er stav handa manna? Hvis det stav vi G og så smått større G ut det, så året som vi brukt el. Ja, til lysse at lovsanger sjømer seg. Herren, nå kommer året Jave, Jehova, bygger Jerusalem oppatter. Så Herren Adonai Jehova kommer hette til personlig. Han saunar henne spjatto av Israel sammen. Altså, han grøy til Jehova, Jave. Han grøy til og hava sunderbrod i hjärsta. Han gjør av og binder svartare. Han gjør av hos mengar skjøttene skulle være, og han gjør tøymen øtle navn. Og 5. vers, nå kommer det atter et annet år for god. Herre her Adonai, okkara stor og veldig meg. Vi tansere stender ikke til å møte. Så dette her det aller sørste.
Jesus bakstande 4, JHVH det som nevnte jeg begynner vi, stittingen for Jehova, eller Jave, og hebraisk Jave, eller Jave, til vite at enskong bruker man hvert år Jave, hvis de leser, eller lurer etter amerikansk og enskong, så bruker det vi hvert et år Jave, og Jehova vil ha sjående også brukt. Tydningen i ære, det er ikke alle kommet inn av, men det er god åpenbæres for Moses, så sier han, du skal si vi Israels folk, ære har sendt det, og han sammensetter ikke nær, ære, og merker, ære han som alltid har vært, og vil være, sagt når hebraisk kunne bare være forstøy, nødtøy og fremtøy, så det ligger alle tøyene ui hans nær, ære han som har vært, færre være, så at det avgjøres ligger i oss nær. Han som og alltid være, og alltid kommer å være. Han som av seg selv. God var brøytlig, Guds lyfte svitje aldri, og videre åtrykk at det vil han være en tryggver, tog han god i brøytlen. Tog Herren hin samme som avår, og ikke utvitt tikkun. Bøtten og Jakob sier Herren, i Malakias 3:6, sørste børsene i Bibelen til okkom, i gamle som ment. Så hatt det var en pastor av tilfellene som til fikk utlever som jeg har kort gjort nå. Nå kunne de tog om det, og kanskje 17 enda for å komme vidt alt til det, så skulle vi enda. Herre, takk for at vi kunne være sammen, men å løte og ta oss om til, om navntøyt. Takk for at du erst, og til lønne tøymen som søker til. Takk for sånn Jesus Kristus, som du sendte som løser gjald for okken, for sinter okker her. Takk for at han som tror at det hever av et liv. Sykna deg, sykna de som her, og deg framvis i tunn navn. Amen. Takk for det.